La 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 hei rundå. Men så dukker det plutselig opp en kar i snøen. Jeg var inne ved Ninavarten. Det er ferske bjørnespor. Er det sant? Ja. Hva tenker du nå når det er ferske bjørnespor i området? Man må alltid være forberedt, og det er jo en grunn til at det faktisk de 95 ble drept av jenter her oppe. Så vi hverken ladde våpen eller noe nå, men vi vil holde gruppa like sammen som vi hadde hele tiden. Så. Det her ser du sjukt. Jeg skjønner at man ikke har noen sjans, liksom. Ja. Det er sånn skrot opp i... Det er større enn huet mitt. Ja. Jeg var sikker på at jeg tok det. Kanskje like greit å bare gå og legge seg, da. Når man nå først er på Svalbard, så bør man jo holde en konsert også. Med publikum og, ja, aller helst kanskje en utendørskonsert. Solveig lader opp, mens Turin er mer opptatt av sikkerhet. Det er ring mellom beina som også er viktig å få på plass. En liten stund i hvert fall. For den ser ut som en pingvin. Nesten noen som... Ja. Den uten rumpe, ja. Eller uten stert. Og den heter ikke den. Den heter Alpekongen.